Ja, må jo si at været har kommet seg betraktelig siden i morges. Da var det jo regn, og det var surt. Det blåser fremdeles, men her er jo da sånn skiftende skydekke, og det ser ikke ut som det er noe særlig sannsynlighet for mer regn. Vi skal se et annet langtidsvarsel nå, og så en ny værrapport fra Stavanger. Vi sniker inn dette bildet av akvedukten før langtidsvarslet. Stavanger, the most beautiful city in this world. Vi sitter her i Spania og ser på nydelig vær i Stavanger via webcam. Jeg har nettopp fått noen fine bilder fra Stavanger, så jeg tenkte jeg kunne dele med dere. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Når vi var unge var det jo greit, for da fikk du kjøpt lakrissigaretter og kunne gjøre det akkurat som at du var voksen og holdt på med sigaretter. Men her er det en god idé de har presentert på Camel-pakkene. En sånn tyttesmokk-sigarett. Er det noen som kan si meg hvor henne får vi kjøpt noe sånt? Produktet er jo kort og godt genialt.